Hei du, jeg heter Magnus Nord. Kan jeg hjelpe deg å bli en god nettpedagog? Jeg har drevet med nettbasert undervisning i 15 år. Jeg har mye tips og triks som kan hjelpe deg å bygge dine egne nettstudier eller din egen undervisning, som du kan ta med deg rett over i din egen undervisning. Vi starter opp et nytt studium fra 30. august. Påmelding, det skjer fra 1. mai. Mer informasjon, det får du her. Kanskje vi ses?